Velkommen til episode 2 av denne podserien som handler om å skape gode relasjoner og gode prestasjoner på jobb. I dag har jeg med meg en gjest. Det jeg veldig takknemlig for, Pellegrino Riccardi. Jeg har byttet ut min faste makker Thomas for å få lov til å ha deg her i dag. Så hyggelig. Ja, velkommen til deg. Tusen takk. Du forfatter. Du foredragsholder. Du ble til og med kåret til Norges beste foredragsholder i fjor. Kan du fortelle meg litt mer om deg selv? En liten korreksjon her, eller så blir han som vant prisen i fjor litt sur. Svein Harald Røen, men det var 2020. Det var 2020. Beklager, Svein Harald. Jeg var finalist og ble slått på streken av Svein Harald. Ikke sant, men altså, da tappte du for en god mann i fjor. Ja. Nei, men jeg som du sier, foredragsholder. Jeg begynte karrieren min som lærer på 80-tallet. Yes. Så lenge siden, pedagog, og jeg bruker en blanding av humor og pedagogikk i dag for å gi ansatte, og spesielt ledere, da, gode verktøy som de kan bruke i hverdagen for å skape et bedre arbeidsmiljø. Og det gjør du fabelaktig. Ja. Dagens tema er et arbeidsliv i endring. Og det er vi alle enige om at arbeidslivet i endring, men når jeg sier det, hva slags type endringer det du tenker på da? Når jeg tenker på endring, så tenker jeg på at det finnes ingen garantier for hva som kommer, så enkelt det. Vi vet ikke hvor vi om et år, hva vi gjør om et år. Jeg vil gått så langt å si at det nesten bortkastet tid å ha sånn femårsplan, eller budsjett. Budsjett. Man har et budsjett, og det å tjene mer enn man må bruke. Ja. Rett og slett. Ja, det enkelt sagt. Ikke, hvor, ikke sant? Om et år så har vi nye utfordringer som vi ikke kan forutsi akkurat nå i dag. Mm. Så den volatiliteten i markedet, usikkerheten, som skaper nervøsitet, som skaper stress, ikke minst, det det man må håndtere. Det endring for meg. Og så kommer teknologi i det hele, ikke sant? ChatGPT, vi på 3 eller 4 nå, eller hva, ikke sant? Snart det 5, og kommer vi til å miste jobbene våre? Og det så mange spørsmål uten svar om dagen. Men som foredragsholder så kommer du veldig tett inn på mange bedrifter og folk. Rundt disse problemstillingene som du nå snakker om, hva det de trenger hjelp til? Hvorfor ringer de deg? Altså det de spør om mest, det høres litt banalt ut, men de spør om, kan du skape litt positivitet? Ja. Ikke sånn, ja, livet herlig og vi skal bare ta oss, men folk litt slitne. Ja. De litt sånn, ikke så god så langt å si burnt out, men de litt slitne, sliter med å se, sliter med å skape håp, rett og slett, om fremtiden. Så positivitet, og det andre de spør veldig om, det motstandsdyktighet, resilience. Ja. Ja. Hvordan håndterer vi, hvordan skaper vi mennesker som klarer å håndtere dette her? Som orker, rett og slett, å stå opp og komme inn og være innovativ og kreativ og motstandsdyktig. Hvor lenge det har vært disse tingene? Altså startet det før covid? Det nå med de nyeste på en måte endringene og verdenssamfunnet? Eller? Jo, jeg vil påstå at det startet lenge før, for jeg har snakket om disse temaene lenge. Ja. Men covid kom, og så ble det veldig, veldig sånn oppvist og tydelig for alle at dette var det viktigste. Og så kom det et nytt element i det arbeidslivet, og det var dette med å jobbe hjemmefra, da. Ja. Hvordan skal du bevare kulturen? Mm. Spesielt når folk ikke samles fysisk på den samme måten som de gjorde før. Så effektivitet veldig viktig da. Jeg jobber bedre hjemmefra. Og det kan godt stemme. Ja. Men hva vitsen i å ha en bedrift i det hele tatt, hvis man bare skal være hjemme og ikke være sammen som menneske? Altså, nå mener jeg fysisk. Når det sagt også, du må ikke være fysisk til stede hele tiden for å bevare den kulturen. Så kunne vi spørre om kulturbygging i en verden der folk lite samlet fysisk. Hvordan får vi det til? Ja, hvordan får vi det til da? Jo, altså den kulturen, den følelsen at man, tilhørighet selvfølgelig det første jeg tenker på, men jeg pleier å bruke disse tre spørsmålene som jeg har stjålet eller lånt fra en som heter Daniel Coyle. Ja.
Og de er veldig, veldig gode som et enkelt verktøy å styre, spesielt ledende, og skape og bevare den kulturen. Tre spørsmål man skal kunne svare ja til. Mm. Vi trygge? Are we safe? Mm. Vi knyttet sammen? Mm. Are we connected? Mm. Og så, do we share a future together? Altså, har vi en felles fremtid? Mm. Og de er tre fantastiske spørsmål som ledere kan forholde seg til. Mm. Hvordan kan jeg, hva skal til for å skape det miljøet der mine medarbeidere svarer ja til de spørsmålene? Ja. Så la oss si at folk jobber mye hjemmefra. Sant? Are we connected? Det sier seg selv at det krever litt ekstra innsats for å sørge at folk føler at de hører til. Sant? Så en leder som bevisst på disse tre spørsmålene jobber daglig med å skape det miljøet der folk svarer ja til disse spørsmålene. Fantastisk verktøy. Ja, de spørsmålene helt fantastiske. Og tenker, det er jo en utfordring det at man krever fleksibilitet, og er det veldig mye positivt med det i forhold til det å være effektiv. Ja. Samtidig så må vi ikke glemme det menneskelige oppi det. Så jeg bruker meg selv som eksempel. Under covid, da jeg gikk over til digitalt. Mm. Altså hvis du så på bunnlinjen min, hva jeg tjente, så var det fantastisk. Mm. Best time ever. Mm. Jeg kunne klemme inn 3-4 foredrag på en dag. Sånn, bare snakke i kamera. Bare skrev ut fakturer. Fantastisk. Ja. Men det var det 3-4 måneder. Ja. Etter det så følte jeg, kjente jeg på kroppen, det manglet noe i livet mitt. Ja. Rett og slett. Som menneske. Mm. Ja, la oss kalle det for medmenneskelighet da. Mm. Jeg følte meg ganske ensom, alene og lite innovativ faktisk. Ja, og det må jeg si at jeg har tenkt på en del nå når vi tilbake på kontoret. Ja, jeg er veldig glad i å kunne være noe hjemme og noe på kontoret. Ja. Men det som jeg ikke er glad i, det er at hver gang jeg skal ha et møte, så blir det tatt for gitt. Uansett om det er noen som sitter på kontor i gata ned forbi, at det er Teams-møte. Ja. Ingen spør nesten lenger en gang, skal vi ta det, vil du komme til kontoret, eller skal vi ta det på Teams? Jeg får innkalling på Teams. Og jeg kjenner at det gjør noe med min livskvalitet. Det gjør noe med min arbeidsglede, for jeg trenger å treffe folk fysisk for at jeg skal ha det godt. Det var et veldig godt poeng, for jeg prøver alltid å spørre, vil du ha dette fysisk eller Teams? Ja. Så sier de, hva foretrekker du? Og så sier jeg, ja, vi kan godt ta det på Teams hvis du vil. Altså, man spør ikke sånn, føler seg litt frem. Så det var et veldig, veldig godt poeng. Ja, og en kombinasjon er fint, men jeg opplever at i store selskaper i hvert fall, så er det bare blitt en vane. Og da tror jeg at vi mister noe. Og det er nå for så vidt i en kunderelasjon, men internt, så er det jo, der trenger man jo, tror jeg, en struktur som gjør at man ikke bare alle har friheten til å velge selv. For hvis alle har friheten til å si, jeg blir hjemme mandag, jeg blir hjemme onsdag, så blir man aldri sammen. Ja, det er det som skaper, ikke sant? Fordi retningslinjer er viktig, rammeverk er viktig. Det høres veldig fint å la folk bare bestemme selv. Jeg tror ikke det funker. Og en god leder, la det ikke bare, ikke sant, så mye frihet funker eller ikke. Nei, det er helt sant. Det er helt sant. Du, synes jeg, er en av de dyktigste til å blande humor, fag, i sammen, og historiefortelling. Men hvis vi skal gå litt til liksom, forskningen da, på dette feltet som handler om det vi snakker om i dag, er det noe forskning som du tenker dette er veldig nyttig, dette har folk, kan folk bruke i sitt... Så den forskningen jeg bruker veldig mye om dagen, som jeg ser fra reaksjonen blant publikum, treffer veldig, det er forskning som kommer ut fra blant annet Harvard Business School, Wharton Business School, Pennsylvania University, og tematikken er kjærlighet, love. La meg forklare her. Altså, jeg ble veldig betatt, kan jeg bruke det ordet, av en artikkel som kom ut i 2014. Så ganske lenge siden nå. Ja. Der overskriften i Harvard Business Review, Employees who feel love perform better. Vet du hva? Den slo meg midt i hjertet. Ble så fascinert. Dette måtte jeg finne mer ut av. Ja. Og forskningen sier at folk som opplever kjærlighet. Kjærlighet betyr at man er glad i jobben sin. Jobben har en viss mening. Sant? Samtidig som man føler at man jobber i et selskap
med omsorg, en høy grad av psykologisk trygghet. Mm. Akkurat som man skulle jobbe, være i en familie som fungerer bra. Mm. Det er en plass, et sted der man kan være uenig, sant? Mm. Absolutt. Absolutt, det må man være. Mm. Man kan uttrykke sine følelser og sine meninger, men man føler at det er en viss grad av omsorg, love. Mm. Mm. Og det forskere har funnet ut, det her er det beste. Mm. Fordi det er nesten som å være forelsket. Ikke helt det samme, Nei. Men nesten det samme. Mm. Når du er glad i jobben din, ja. Når du føler at du jobber med folk som tar vare på det, vi tar vare på hverandre og skaper noe sammen, mm. så skaper vi det de kaller for the chemicals of love. Ja. Altså det skjer kjemiske reaksjoner inni kroppen som er nesten like sterke som å være forelsket. Ja. Og her kommer det beste. Ja. Forskningen har vist at klarer du å skape de kjemikalene blant ja. Folk, mm. så er de, og hør etter da, vi måtte lese disse tallene to ganger, folk er 15 ganger mer engasjert. 15 ganger, ikke 15%, 15 ganger mer engasjert. Ja, det beste, unnskyld. Her kommer det beste. De er 42 ganger mer motstandsdyktige. Altså, de tåler livet bedre. Mm. Akkurat som man er forelsket. Mm. Man er forelsket, så gjør man alt for den man er forelsket i, ikke sant? Ikke sant. Kan ikke du løpe ned i regnværet og, og hente noe fra butikken? No problem! Så alt blir mye enklere. Og dette her, denne forskningen her, er helt fantastisk. Mm. Blant annet er en som heter Marcus Buckingham som har forsket mye på dette her. Og igjen så kan vi legge inn en link i, folk kan lese om dette selv. Ja, ja, fantastisk. Altså, jeg elsker jo at du snakker om kjærlighet på jobben. For det, jeg tror ikke det er veldig mange som gjør det. Nei. Og det burde man. Og for, jeg tror at det er mange, altså kjærlighet i et perspektiv, sånn, par relasjon, kjærlighet men kjærlighet er jo så mangt altså de kaller det på engelsk companionate love ja sant? Altså, det er ikke sånn klem og kyssing og, det er små detaljer i hverdagen ikke sant, at man viser interesse for en annen person på personlig nivå at jobb ikke er bare et sett med transaksjoner ikke sant at vi tar vare på det menneskelige, det mellommenneskelige. Det er små detaljer her. Mm. Det kan være en lite greie som en liten berøring på albuen, og du går det bra, eller? Eller takknemlighet for innsatsen. Små ting. Mm. Det bygger opp denne følelsen at her bryr folk om meg. Hverandre, ja. Mm. Tror du at det er... Er det noen forskjell i viktigheten av dette i dag kontra tidligere tider? Når det gjelder hva det er sånn. Det å vise omsorg og bry seg om altså, hverandre forskjellen er at man gradvis veldig gradvis begynner å snakke om det fordi det, altså bare det ordet love og det er ganske oppsiktsvekkende at forskerne på Harvard fant ikke noe annet ord. Nei, de love fant, er love de klar, ja, det er ikke noe sånn vitenskapelig ord for love er love ja. Men det, slenger man det ordet i næringslivet, arbeidslivet folk, altså du får den reaksjonen spesielt fra menn da. Ja, ja. Og skal ikke ha sånn lov her. Og, jo, skal ha masse av det. Mm. Og du skal være glad i det du gjør. Og her kommer noe veldig interessant i forskning. Og, de fastsatte et tall. Mm. Du må ikke ha lov 100% av tiden. Nei. 20% er nok, mente forskere. Ja. Så du kommer inn på en mandag, er superglad hele dagen, så kan de drite i alt fra tirsdag til fredag. Ikke sant? Ja. Jeg husker når du sa det der i forhold til hvordan du har blitt mottatt, at jeg husker jeg sa en gang til deg, det er sikkert mange år siden, jeg er så glad for akkurat du snakker om kjærlighet på jobb. For det med som kvinner som foredragsholdere føler litt på det at det er lettere å ta ting som mykt. Ja, du har rett i det. Det er urettferdig og feil, men ikke sant? Står en kvinne på scenen og snakker om det, så er det en reaksjon veldig sånn, men jeg, litt sånn, du er en mann, man, og du italiener, er morsom, og du, ikke stor sant? Og, ikke sant? Ja. Snakk om love, men jeg har en liten fordel der. Ja, du får en effekt, og det er derfor jeg sa at jeg er glad for at du gjør det, fordi at jeg tror at det, når du gjør det, så får det virkelig en effekt der ute. Ja. Folk lytter til deg. Men har du opplevd også at, som du sier, at folk blir litt sånn distansert? Ja, de gjør det. Ja. Første reaksjon er litt sånn, hvor skal du nå? Ja. Men der vil jeg si, hvis jeg skulle klappe meg selv på skulderen, jeg har et ende på scenen til å komme under huden på folk. Ja.
og få dem til å ta imot disse forskningene og disse verktøyene, spesielt når de ser at dette kan bidra til å skape et bedre arbeidsliv, rett og slett. Ja, ja, ikke sant. Og det viktig å backe det opp med forskning, ikke sant? Mm. Det bare påstand her, ikke sant? Nei, for det er jo det andre, det at du også gjør det, det gjør jo at du får en troverdighet og nytteverdi, som er mer synlig da. For det jeg, men jeg lurer også på liksom, om du har merket en endring over tid, for det at du, nå har jo du vært foredragsholder i veldig mange år. Ja. Vi begynte for 10 år siden. Og vi var ikke kalt det tøffe nok til å snakke om kjærlighet på jobben, men vi har snakket mye om psykologisk trygghet. Og for 10 år siden så måtte vi bruke halve foredraget på å bygge troverdighet rundt hvorfor det er viktig. Nå trenger vi ikke å snakke om det lenger. For nå ber de om å få foredrag om det, så vi kan starte bare med, ok, hvordan konkret skal du gjøre det? Så med de 10 årene som har gått nå, så opplever jeg i hvert fall en kjempeendring i fokuset der ute. Og kanskje var covid med å hjelpe oss å ville snakke om det, ikke sant? Ja. For da skjønte vi på en måte hva som var viktig i livet, da. Ja. Man sier jo ofte at man vet ikke hva man har før man er blitt borte, ikke sant? Ikke sant. Så kanskje vi kan takke covid for det? Ja, faktisk. Og det jo mange også som har sagt at det ble lettere å se viktigheten av relasjonene, for når relasjonene ble borte, som du sier, så man plutselig da hva slags effekt de har på prestasjoner. Da. Det riktig. Pluss at med det teknologien som kommer inn, og folk litt sånn småredde for å miste jobben sin. Ja. Teknologi er teknologi. Ja. Den er best Takk. Med teknologi. Ja. Vi kan ikke konkurrere med teknologi på det Nei. Som teknologi er best på. Nei. Men vi er best på det mellommenneskelige. Mm. Sant? Mm. Og igjen, mer forskning viser nå, det siste som har kommet ut nå, om dette med kunderelasjoner. Mm. Vi begynner å slå tilbake til face to face. Ja. Vi vil ha mer av det igjen. Ja. Sant? Mm. Vi ser verdien i teknologi, fantastisk. Mm. Chatbots har blitt helt... Du må si ifra at du snakker med en chatbot nå, fordi de er så gode. Mm, ja, ja. Men folk etterspør ansikt til ansiktskontakt. Hvorfor det? Fordi det er noe med å se en person i øynene og snakke med dem, akkurat som vi gjør nå. Det gir ekstra verdi. Det som vi må bli flinkere til, det er å kunne velge smart om vi skal ha teknologisk møte, eller teknologimøte, Teams, type Teams, eller face to face. Sant? Men verdi har det absolutt. Absolutt, og jeg tror jo at den, for eksempel AI da, har potensialet i seg til å gjøre at vi får bedre livskvalitet. Ja, helt enig. Og det har potensialet til å liksom, ja, la det gå til helvete. Og det er vi som kan velge. Nettopp. Yes. Og det teknologien er av mennesker, for mennesker, det blir vår viktigste oppgave i mitt perspektiv. Ja. Men det er ikke så lett, fordi at dette er en av de faktorene som jeg synes er veldig sånn, kaller litt påtrengende i dag i forhold til endring, det er jo at alt skal være så effektivt. Med verdsett effektivitet så høyt, at det ofte da trumfer det menneskelige. Og hvis vi bruker teknologien bare for å effektivisere prosesser, og ikke ta med oss det menneskelige, da kan vi lage løsninger som reduserer livskvaliteten vår. Absolutt. For i til syvende og sist så handler livet, når vi ser tilbake over livet vårt, det er ikke teknologi vi kommer til å være mest imponert over. Nei. Det er de relasjoner vi har bygd opp gjennom livet, ikke sant? Når jeg ligger på dødsleie, ikke sant? Ja. Så kommer jeg ikke til å ta opp telefonen min og sjekke sosiale medier, ikke sant? Jeg Nei. Er mest opptatt av hvem som er rundt meg når jeg gjør det, når jeg skal forlate denne verden. Ja. Og det er litt sånn, det er en god leder er bevisst på dette her, er obs på dette her. Bruke AI til å effektivisere så mye han eller hun kan. Men selvfølgelig handler det alltid om mennesker. Det er en klisjé som man har hørt i mange år, men det er så viktig. Det er en klisjé, for det er sant. Men hvis du da, nå er du litt inne på det, sånn konkret for en organisasjon, for ledere, hva er det de kan gjøre? En ting å være liksom bevisst, men hva kan de på en måte trene på? Hva kan de gjøre for å imøtekomme disse endringene godt? Nå tilbake til de tre spørsmålene, ikke sant? Are we safe? Ja. Er vi trygge? Hva kan jeg som leder gjøre for å skape tryggere? Da spør man rett og slett, hvordan har du det? Ja. Når du ser fremme, hva er du usikker på? Er det noe jeg kan hjelpe deg med? Er det noe jeg kan gjøre
gjøre mer for å gjøre dagen din litt mer trygg. Mm. Det handler om tydelig kommunikasjon, blant ja. Annet. Det gir masse trygghet. Ja, det er så sant. Så når du har en leder som er tydelig og, mm. og bare snakker sannhet, bare det i seg selv er mye. Are we connected? La oss si at man har et arbeidsmiljø der folk jobber mye hjemmefra, ikke sant? Mm. Da er det, mener jeg, en leders ansvar å bruke mer tid, sette av mer tid til å ha de små, hyppige samtaler med medarbeiderne i hverdagen, ikke sant? Altså, ja. Tiden med disse årlige medarbeidersamtaler, det er for lengst over. Ja, det er sant. Sånn? Mm. Det er igjen backet opp av forskning. Det er hyppige, daglige interaksjoner. Ja. Akkurat som en familie ja. Igjen. Mm. En liten SMS. Mm. En liten whatever. Mm. Kan du hente litt melk på ja. Meg? Ja. På vei hjem, jeg er glad i deg. Ja. Der, ikke sant? Mm. Whatever. Men det, og det minner meg om en ting, for det er den forskningen til Brain Agbar på tillit. Ja. Hun har jo sett, hun har på en måte avkodet tillit, og har sett på det at tillit er ikke noe du får fordi du gjør en stor, liksom, grand gesture. Nei. Det er fordi at du gjør de små tingene, og det repeterer du over tid, og da kjenner jeg at Pellegrino, ja, han er en fyr jeg kan stole på. Ikke sant? Mm. Og så den siste, do we share a future together? Har vi en felles fremtid? En leder snakker om den fremtiden, og en leder fokuserer og prøve å påvirke det han eller hun kan faktisk påvirke. Mm. Det er så mye i verden rundt oss nå, vi ikke kan påvirke. Ja, det er så ikke at vi ikke bryr oss om det, men det er ikke noe jeg kan gjøre for å påvirke krigen i Ukraina. Nei. La oss være ærlig. Jeg kan ikke, ikke sant? Ja. Men jeg kan påvirke de nærmeste medarbeiderne ja. I hverdagen som må håndtere en usikker fremtid. Ja. Sant? Mm. Så snakk om den visjonen man har, og være... Altså, mest viktig, åpen, ærlig, jeg vet det ordet jeg har brukt mye, men sårbar i den forstand at man ikke er redd til å dele med andre. Du, at jeg har den samme usikkerheten. Ja. Sant? Ja, det er kjempeviktig. Ja. Og det er et annet ord jeg tror blir litt misforstått. Ja, veldig. At når man sier at man skal være sårbar, så ser man for seg at noen skal sitte og være lei seg, eller dele noe privat, eller gråte. Det handler jo bare om å vise hvem du er, og tørre å si at du ikke vet, hvis du ikke vet. For eksempel, si fra når du er, ja, som du sier, usikker på noe da. Mm. Ja. Nei, helt enig. Og så er det en annen ting. Mm. Vi er veldig ofte opptatt av å snakke om hva ledelsene og organisasjoner skal gjøre. Men i en kultur på en arbeidsplass er jo alle mennesker akkurat like viktige. Vår atferd blir kulturen er på en måte summen av alle sin atferd. Så som ansatt, har du noen råd til de samme reglene og spørsmål er det for ansatte også. Jeg pleier å si til ansatte det kan skje ofte at lederen din spør hvordan du har det, men hvor ofte spør du hvordan lederen har det? Ja, ikke sant? Ja. Godt poeng. Ja. Hvordan? Jeg har en fantastisk, tre fantastiske barn. Mm. Ingen er favoritter, selvfølgelig. Mm. Men jeg har en, jeg skal ikke si hvem det er, som har en spesielt evne til å komme opp til meg og si, pappa, går det bra? Ja. Ja. Wow. Mm. Vet du hva det er spørsmålet? Jeg bare tenker alle lederne som hører på nå, hvor ofte får du det spørsmålet fra dine medarbeidere? Hvordan har du det? Ja, det er et veldig, veldig godt poeng. Og det har jeg tenkt mange ganger, at folk glemmer av og til at ledere også bare er mennesker. Ikke sant? Mm. Og det henger kanskje litt sammen med at hvis lederen ikke tør å vise sin egen sårbarhet og vise sin menneskelighet, så er det også vanskelig å gi den tilbake. Ikke sant? Vi skal lede med eksempel, ikke sant? Som jeg pleier å si også, en leder skal lede. Du skal føle at du ønsker å bli ledet av den personen. Ja. Så det er gjensidig atferd. Mm. Ja. Ja. Åh, masse spennende her. Før vi runder av, Pellegrino, så har vi en greie at vi ønsker alltid å gi dere som hører på, eller ser på, tre spørsmål som de kan ta med seg inn i sitt team, sammen med kolleger, sammen med andre mennesker, for å snakke om det som er dagens tematikk. Så jeg ga deg en utfordring til å finne denne gangen tre spørsmål som de som hører på kan ta med seg. Hvis du er klar, så skal jeg kjøre en liten jingle først, og når jinglen er ferdig, så sier vi vær så god. Vær så god, Pellegrino. Du vet hvordan jeg kommer til å svare. Jeg tror det. De tre spørsmålene jeg har snakket om allerede. Ja. Spørsmål nummer 1. Are we safe
Er vi trygge? Hva kan jeg gjøre for å skape mer trygghet rundt meg? Ja, veldig godt spørsmål. Hva kan jeg gjøre for å skape mer trygghet rundt meg? Mm. Om det er gjennom kommunikasjon, eller det er gjennom å snakke med folk og høre om hvis de føler seg utrygge, hva du som leder kan gjøre for å få dem til å føle mer trygge. Ofte så er det bare mer tydelig kommunikasjon, rett og slett. Folk sitter der og lurer. Ja. Ikke la dem lurer. Nei. Spør. Ja. Og så kommer med dine meninger og ha en samtale om det. Ja. Mm. Supert. Nummer to. Nummer to, du vet. Are we connected? Jeg tror det er en av de største utfordringene vi har i verden i dag. Oh, og det er for lett å disconnecte, å være disconnected med andre. Mm. Ikke med mening, det bare blir sånn. Ja. Man er så opptatt med oppgavene sine. Mm. Man er hjemme, man er på reise, whatever. Mm. Man blir fort litt alene, veldig effektiv, men litt alene. Mm. Husk at det er en kultur, du kan ikke ha en kultur med bare en person. Nei. Du må ha flere. Altså, tilhørighet tror jeg er nøkkelen til det meste. Der kunne vi ha dratt så lange digresjoner at jeg velger bare å si at det er nøkkelen til det aller meste. Ikke sant? Mm. Yeah. Ja. Og spørsmål nummer tre, det er selvfølgelig, do we share a future together? Mm. Jeg er litt overmiddels glad i fotball. Ja. Og mitt lag er Leeds United. Ja. Det går litt dårlig for dem i dagen. Hvorfor det? Jo, det er resultatet som jeg... Men det går dårlig fordi... Det spørsmålet der, do we share a future together? Har vi en felles fremtid? Mm. Det svarer de fleste spillene om dagen nei til. Ikke sant. Fordi de forlater klubben. Mm. Mm. De drar til andre klubber. Mm. De ser ikke noe vits i å være her i klubben. Mm. Så de forlater. Ja. Og det er det samme i arbeidslivet. Absolutt. Det er samme i en enkel relasjon mellom mennesker. Mm. To ektepar ser de ikke noe felles fremtid. Mm. Det er et trøbbel. Mm, det er sant. Og det fikk meg til å tenke på at i idrettsverden så ser vi jo ofte til topp idrettsutøvere på hvordan de jobber både mentalt og med kultur, fordi det er så veldig, altså på et fotballag da, så er det så veldig synlig og tydelig hvor viktig det er at de kjenner hverandre. Ikke sant? Men du må ha noe, altså jeg bruker ofte ordet håp. Mm. Håp er bare en tanke i fremtiden. Ja. En film som de aller fleste har sett, Frihetens regn, Shawshank Redemption, handler om håp. Mm. Det gjør, ikke sant, han holder gående 20 år i fengsel, og så rømmer han håp. Det siste linjen, det siste ordet i filmen, håp. Mm. I arbeidslivet, håp er en plan, en visjon, noe i fremtiden jeg kan glede meg til. Mm. Eller noe jeg kan glede meg til klokken 2 i dag. Mm. Må ikke være om 5 år, 1 år, i dag. Ja. Og igjen tilbake til den forskningen. Mm. Når vi har håp, noe å glede oss til, så produserer hjernen noe som kalles for dopamin. Ja. Dopamin er det som dytter deg ut av sengen. Ja. Ja. Uten dopamin er det veldig vanskelig å komme seg ut av sengen, rett og slett. Åh, så bra. Tusen takk. Det var tre gode spørsmål som jeg håper at dere som lytter eller ser på, faktisk tar med dere inn i hverdagen og får noen gode samtaler rundt. Før vi avslutter, så må jeg få lov til å trekke varm boken din. Ja. Drowning Quietly. Ja. Ja. Denne, dette er den siste boken din. Den siste boken din. Jeg har lest den. Ja. Jeg elsker den, det vet du. Takk. Men jeg har lyst til å spørre deg, hva er det du på en måte ønsker å fortelle med denne boken? Det er en veldig personlig fortelling. Mm. Det er en samtale med meg selv. Det er en modig bok. Ja, det er det. Mm. Uforskammet modig. Ikke alle er enige med det. At jeg har vært så modig og åpen. Men det var en avgjørelse jeg tok. Ja. Poenget med boken er, hva skjer med deg selv, altså din mentale helse, når du er såpass åpen og ærlig med deg selv? Jeg kan fortelle hva som skjedde med meg. Det er som å løfte noe veldig tungt fra skuldrene og bare begynne å puste igjen. Ja. Det jeg håper, spesielt menn, ikke eksklusivt menn, for det er veldig mange kvinner som leser den og er veldig glad i boken og sier at dette gjelder ikke bare menn, men er man i stand til å være åpen og ærlig? Mm. Så åpen og ærlig at, fordi når man er så åpen og ærlig som jeg har prøvd å være i boken, det som skjer, folk begynner å føle en slags knytning til deg. Mm. De vil høre mer. Mm.
Hva er det du pleier å si? Folk vil ikke ha perfection, de vil ha. Ja, people want connection, not perfection. Ikke sant? Ja, takk for den, ja. Og det var egentlig litt av grunn til at jeg ville ta opp denne boken, fordi at jeg synes det henger så godt sammen med det vi trenger for å stå i å håndtere endringer. Mm. Det rett og slett, jeg tror, tør om å være åpne, tør om å være ærlige, og tør om å stå i det, så kommer vi mye lenger og har det mye bedre alle sammen. Det mener jeg. Jeg opplever at veldig mange kvinner kjøper den boken til sin mann. Ja, ja, men det tror jeg på. Og det, jeg tror at jeg er ikke i tvil om at dette er relevant for både kvinner og menn, men det er nå en gang som at menn i mye større grad har blitt opplært til å skulle være tøffe. Så, og der har det jo begynt å skje en endring som jeg tror er utrolig viktig. Veldig. Jeg ser nesten daglig faktisk på forskjellige kanaler, YouTube, og jeg ser mye på sånn YouTube-intervju, menn som snakker mer og mer om problemer, mentale problemer de har hatt med å holde ting inn. Ikke sant? Og da igjen er det, igjen da, så må jeg jo bare si da, takk for at du er en som formidler dette. Fordi at det, og det er også litt urettferdig, for det alle burde kunne være en formidler av dette budskapet. Men når man er en dyktig og suksessfull mann, så er det lettere å stå i det. Samtidig som det, en anerkjenner at det ikke er lett i det hele tatt. Jeg snakker som det er bare, dette er veldig vanskelig. Begynn med det svart, ikke sant? Ja. Ikke skrive en bok om det. Med det første. Ikke sant. Og det tok 10 år å skrive, bare det jeg sa. Ja, du gjorde det, ja. Åh, men du er fantastisk. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig, det var super hyggelig. Ja, det var veldig gøy. Tusen takk. Og... wow, jeg kunne prate med deg i timen. Yes.